Vi er nå klar til å starte spillet og sjekke det, men vi kan først lagre det. For å være sikker på at det her, så ser du at alle de her variablene, de står på skjermen, og det skal vi få bort. Du går til data, så trykker du bort de hakene som viser at de skal vises. Da ser du dem ikke lenger. Så kommer det jeg er spent på. Når vi starter, hva skjer da? Det skjer ingenting. Så et eller annet mangler vi her. Jeg tror jeg vet hva det er. Vi går tilbake til sneiken, og så sier vi hvis det her skjer, så skal han slette ham. Men uansett, så må han gå fremover i den retningen han er. Så han må gå like mange steg som han er lang. Det kan vi sjekke ved å trykke på drakter her. 10 og 12 er de der. Så han kan gå. Du ser, nå begynner han å gå. Der går han. Det er slett taleopplegget. Det virker ikke, men du ser at den stopper på kanten. Nå har jeg gjort en del endringer i skriptet her. Fordi når vi holdt på i sted, så gikk det sånn at når lista ble oppdatert, sånn at vi fikk en masse verdier før, fra forrige spill, og derfor må du slette hele denne lista når spillet starter. Og det gjør du ved å gå på data der, og så velge slett. Så tar du i stedet for slett en der, så sletter du alle i lista Ypos og alle i lista Expos. Så sletter du avtrykkene med den grønne der, så når vi kommer hit ned, så er vi på hvis teller minus lengde er lik min ID. Så da, for å få det til, så gikk jeg på operatorer og så trykket jeg ut er lik. Så putter jeg den der inn i sånn. Og så putter jeg min ID inn i der, og så bare fjerner jeg det her. Så bare mindre enn i sted. Så ser du at når den har slettet halv, så må den endre ID-en med 1. ID-en må opp med 1. Fordi posisjonen som slangen er på er økt. Så den går bortover her. Så kommer det, skal du slette neste halvestopp som dukker opp. Og i tillegg så har jeg lagt til det her. I sted stod det bare berører kant. Så da vil spillet stoppe hvis du kommer bort i kant. Se her, nå ser du at det virker. Jeg har også økt farten på slangen. Men når du går inn i deg selv, så går jo alt galt her. For sånn skal det ikke være. Du skal ikke ha lov å gå inn i deg selv. Så derfor la jeg til at hvis man berører fargen grønn som er inne i slangen der, på sansing, berører fargen, og så trykker du det inn i der. Så trykker du på det røde inn i her, og så velger du den grønne fargen som er inne i slangen. Det skal den heller ikke få lov til. Den skal ikke få lov å berøre fargen grønn. Så begge de tingene er forbudt. Den får ikke lov å være borte i kanten, og den får ikke lov å være borte i grønn farge. Hvis den gjør det, så stopper det her. Så ser den ut hva som skjer hvis jeg prøver å gå inn i meg selv. Prøver å gå bakover, så stopper spillet. Starter på nytt. Her og gå rundt her. Og så, nei, det der er ikke lov. Du kan ikke gå inn i deg selv. Så da funker også den delen der. Så slangen går og går nå. Og når du styrer han, så skifter han retning. Men han har fortsatt samme lengde. Og det som skal øke lengden til slangen, det er jo det han spiser. Og slangen skal jo spise noe eple etter hvert her. Så det vi kan gjøre nå, det er å tegne epler som han skal spise.